Selvstendig nasjonalt forsvar kan bli historie I Norge I løpet av 20 år, det mener forsvarssjefen. Disen varsler dramatiske kutt som nedleggelse av hele 12 baser, hvis ikke den økonomiske situasjonen bedres kraftig. Et selvstendig nasjonalt forsvar kan bli historie. Soldater, det ikke en tilfeldighet at akkurat dere sammen her. Det oppstått en situasjon hvor jeg snakker om rikets sikkerhet. Kill them all, show no mercy. En gruppe russmilits har fått for øre at alle de norske avdelingene lagt ned. Uvitende om at vi eksisterer, har de tatt seg inn I landet. Ja, gutter. Nå et skarpt oppdrag med de utfordringene det innebærer. Men jeg egentlig veldig glad med det. Trener lenge på det, og dere har blitt det beste. Det gir også høye forventninger. Det tror jeg dere innfører. Give up.